Velkommen tilbake til en ny video. Jeg har bestilt meg fryst godteri, for det har vært så hypet på TikTok. Tørka fryst godteri, og noen av dem bare, ja, bobler opp, andre ikke. Det koster rundt 40-60 kroner per sånn pakke. Og nå er det tid for å smaksteste det, og se om det er like hypet som folk får det til å være på TikTok. Jeg har bestilt 4 pakker. 5 pakker. Nakamjapan.no. På Fast Candy derimot koster 140 kroner eller sånt. Da vet dere hvor jeg kjøpte. Link i nettsiden nede i informasjonsfeltet tilfelle noen av dere har lyst til å teste den ut. Så gjerne like denne videoen. Abonner gjerne og kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er noe dere ønsker jeg skal teste. Jeg vet at det har blitt nevnt Prime, men jeg synes Prime er så forbanna dyrt, for å være helt ærlig. Det frister ikke å lage en smakstest 1000 kroner på Prime når jeg ser så mange smakstester der folk slakter det helt. Jeg valgte ut 5 pakker, de hadde mye mer enn det her. Det tok ca. 3 uker å få det fra jeg bestilte det til jeg fikk det, fordi de ble liksom stilt i kø. Det er så mye pågang nå, slik jeg forstod. Takk å være TikTok. Så derfor blir det stilt i kø, og så får du det etter hvert. Jeg husker jo ikke alt jeg bestilte en gang, så vi bare starter med en ting her. Og det er en slik, og her står det hva du har bestilt, og der står det vel squashes. Jeg er litt usikker på hva det er. Det er faktisk ganske lenge siden jeg bestilte det her nå, så husker jeg ikke hva jeg har bestilt en gang. Jeg tror det er det her. Jeg er ganske sikker på at det er det her. Det skal jo være mye mer crispy, eller mer sånn snacksaktig, men jeg er litt redd for at det blir veldig pulver. For en rar konsistens. Nærmeste konsistensaktig det minner meg om nå er jo den der, hva er det helt for noe, marengs? La oss smake. Oi, veldig morsomt. Bitter. Jeg synes hele originalen, når den ikke er freeze-dried, er bedre, faktisk. Dette var som en tygge på marengs, altså. Ok, morsomt. Kommer jeg til å kjøpe det igjen? Nei, jeg tviler. Den får en 3-er. Next. Der ser dere hvilke jeg har valgt ut. Jeg har valgt ut litt forskjellige smågodt. Der står det bare blandet. De her virker ikke som har liksom på en måte poppet seg veldig. Jeg regner jo med at jeg må hare for det, men ja, den er steinhard. Oi. Og den her var sykt hard. Ubehagelig banansmak, egentlig. Nå vet ikke jeg hva slags type godteri det her er, for jeg tror ikke jeg smakte det før. Men den var ikke noe god. Den her er sånn sour, virker liksom. La oss smake. Åh, det her er jo godteri folk bruker det i smak, tenker jeg, altså. God smak. Dere som har smakt som fryst candy, er det engangstilfelle for dere at dere har kjøpt det, fordi dere synes det er spennende, eller kommer dere til å kjøpe det igjen? Jeg personlig må innrømme at jeg synes det er mye bedre å tygge på noe gummi enn noe ekstremt fryst greier. Det var nesten som drops. Det er god smak. Greit. 3-er? Ja, en 3-er. Disse søte små potene. Jeg har egentlig valgt det jeg synes er godt i sånn gummitilstand. Så det kan hende at det er litt dumt å velge det. Men jeg synes jo selvfølgelig det er veldig spennende å teste sånne ting som det her. Jeg vet ikke helt hva jeg forventet, for å være helt ærlig. Jeg forventet kanskje ikke så veldig mye. Tar den der først. Den var det lite smak i. Det var lite smak i den. Vi tester den her også. Tygger det sammen, på en måte, for det gjør det å få det på en måte til å bli sånn fuktig hjem. Så kommer smaken fram. Men ellers så synes jeg det var lite smak i den her. En 3-er. Helt grei. Og så har jeg sånne flasker. Sånn, ja, squashy, sånne bubblegum-flasker. Jeg vet ikke om det, eller om det er bubblegum, det vet ikke jeg. Det er i hvert fall de sure flaskene. Og de har liksom alltid, altså jeg har alltid elsket de sure flaskene. Den ser ut til å ha fått samme konsistens som de første vi smakte på. Det tror jeg. Oi. Oi, det var som tygge på krit. Det smelte av munnen på deg med en gang. Rar. Veldig rar. Den får sånn rar ettersmak, synes jeg. Jeg kan ikke huske at den rare ettersmaken er der ellers. Nei, den synes jeg ikke var noe god i det hele tatt. Thor. Nei, faktisk ikke Thor engang. Ener. Siste greia vi har i pakket her. Snickers. Har du klart å faktisk fryse Snickers? Eller tørkefryset Snickers? Så må vi jo ha det. Jeg mener kanskje dette var den dyreste også. Jeg vet ikke. Se her. Sykt fascinerende. Oi, det lukter skikkelig penhet og generelt. Jeg synes jeg ser noe penhet bedre enn i denne her. Kanskje dette blir den beste. Og så sykt rart. Dette er den beste. Definitivt beste. Konsistensen var rar. Men samtidig så funket det veldig bra. Dette funket faktisk ganske bra. Minner meg om noe sånn kjempe
crispy form for peanøtter med sjokolade. Den var god. Den her får faktisk en femmer. Som dere ser så blir det smuldret opp ganske mye, så å ta en Snickers og betale, så betale hva da? 50 kroner for det her. Eller, jeg husker ikke helt om det var 50 eller 40. For en så liten del av Snickers som smuldrer opp, det kommer jeg aldri til å gjøre igjen. Men det er faktisk den jeg synes passer best av dem vi nettopp testet. Så femmer. Solid femmer. Min konklusjon er at jeg synes Fries Dried Candy er gøy å teste. Gøy sånn generelt, men jeg synes ikke det... Det er ikke noe for meg. Jeg synes det blir litt sånn bortkastet penger, for det er mye dyrere. Og så på toppen av det hele så får du bare sånn crispy konsistens på alt, liksom. Den blåser seg opp. Du får ikke tygge så mye. Det er ikke den konsistensen jeg ønsker når det kommer til godteri. Men jeg elsker å teste nye ting, så det her var kjempegøy. Jeg vil gjerne teste mer ting, selv om jeg ikke nødvendigvis kommer til å like det så godt. Hva mener dere? Har dere testet det? Dere må kommentere i kommentarfeltet hva dere syns da. Uansett, det kommer til å komme en del smakstest på kanalen nå, for nå kommer matnyheter for 2023. Men jeg har funnet bollen til Oscar. Og den må vi jo teste, siden Oscar er en stor profil for ganske mange der ute. Så kan du ikke unngå å smake på bolla da. Jeg forstår det slik at det leveres hver dag fra bakeren. Om jeg ikke misforstår at det ikke blir liggende over flere dager. Typ første øyekast så ser det ut som en vanlig som bolle du bare har smasjet masse sjokolade på, sånn typisk hvetebolle. Vi får åpne opp og se. Betalte jeg sånn 18 eller 19 kroner for. Ikke kjempedyr heller. Vi unngår å nevne kalorier i bolla for å si det slik. Men ja. Det er jo ganske greit med sjokolade på toppen for å si det slik. Og det virker som det er litt mørkere sjokolade innvendig. Ja, ok, det er litt sjokolade i den. Heldigvis ikke noen rosiner, ikke noe sånn ræl, bare sjokolade rett og slett. Det store spørsmålet er jo om den her er noe særlig annerledes enn en vanlig sjokoladebolle, eller om det bare er da sjokoladestrøslen på toppen som utgjør forskjellen. Vi får se. Vi tar en smakstest. Helt ærlig, så synes jeg at min mann bare valgte sjokoladebolle. Bare det er mer strøssel oppå. Det er ikke noe så spesielt med den. Hverken forskjellig smak eller annerledes enn at det... Det på toppen smelter mye raskere i munnen, virker det som. Ellers så minner man vanlig sjokoladeboller for kjøpt i butikken. Ikke noe annerledes i det hele tatt, synes noe jeg. Så hvis du elsker sjokolade i bollene dine og synes det er alt for lite, så er det bare godt for deg. For min del så ble det nesten litt for mye. Jeg synes konseptet er kult. Men jeg synes det er gøy at Oscar har fått sin egen bolle. Og det er sånn som Sofie Elise får sitt eget godteri etter hvert. Regner med. Det er kanskje utsatt litt på grunn av alt det greiene, men ja, same shit. Jeg får en firer, rett og slett. Har dere smakt på bolla til Oscar? Det ser kanskje litt rart ut. Hva synes dere? Gi det ned i kommentarfeltet og si deres mening. Elsket dere den fordi det var mye mer sjokolade på den? Eller synes dere det var for mye sjokolade? Eller var det helt greit? Forresten, til dere som lurer, så fant jeg på Kiwi, og det skal visst være på de fleste butikker. Så Kiwi fant jeg den på. Ok, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Vi snakker snart igjen. Ha det godt. Nå banket det noen på vinduet, skal jeg... Nei! Sam! Hørte du sa mamma? Hørte du det? Skål da! Han spør hvor ung du er, for du ser litt... Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ung da. Jeg ser ung ut, jeg er 20 år. DIKK! Går med øya lukka, sånn. Jeg har gått bekken, mann. Æsj, det spruta meg, Trine. Ja, det er det.